begrepet, og apropos mange begreper ute og går, og ja, jeg må ærlig innrømme at for meg og internt, jeg har hørt litt med de som har, ja, som har lange traver og fått oppsi i USMS da, om det her med bruken av deponi versus deposita, deponering og det hele tatt, og det er liten bevissthet hos oss hvertfall, har vært mitt inntrykk om, ja, ulike deponeringsbegreper, for å si det sånn. Men jeg synes det veldig fint da, at vi får, kanskje i kjølvannet her, rydde opp litt i begrepsbruken. Det er deponert da, som brukes i, har blitt brukt en del i avtalene våre, men deponi mer i sånn dagtale, kan man si da. Så kort om det, men jeg tenkte jeg holder på den titelen for langt min. Ja, si litt om det da, det var jo aktuelt. Jeg skal først og fremst snakke om innlån. Og innlån, ikke museer imellom, men innlån fra privat, altså privatpersoner og private aktører, egentlig. Skal vi se. Det var feil vei. Sånn. Ja, men bare først om Museum Vest, for det er ikke sikkert alle dere kjenner Museum Vest, men vi er et konsolidert museum på Vestlandet, med hovedsett i Bergen, bestående av 8 museer. Det er Kystmuseet i Øygard, det er Fjellfestning, Nordsjøfartmuseet i Telavåg, det er det Norges Fiskerimuseum, Hanseatisk museum og Skjøttstuene, Herdeland museum, Bjørn Vestmuseet og Bergens Sjøfartsmuseum. Og vi er rundt 60 årsverk, jeg vet. Men med veldig autonome avdelinger, med avdelingsledere på alle avdelingene våre, og noen fellestjenester. Jeg jobber jo da i en overordnet på tvers med samlingsforvaltning. Ja, kort bare om noen av hovedutfordringene våre. Det går på det her med oppfølging av utlån. Der det kan være tidsavgrensninger i avtalene, men at det, ja, en glemmer det rett og slett. Årene går, og så finner man at oi, det var jo 10 år siden den avtalen her gikk ut, eller lignende. Så vi har det å prioritere det arbeidet, rett og slett, og ja. Så er det revisjon av gamle avtaler. Mange vet jo at når man først dykker inn i dette her, så tar det gjerne tid å komme i kontakt med folk som har lånt, og det er ja, eventuelt ja, bare følge opp, rett og slett. Og så er det, som jeg kommer inn på gjennom eksemplene mine, det her med innlån fra privatpersoner og foreninger, som kan være litt utfordrende når det gjelder ja, ja, jeg kommer inn på det. Men så har vi da noen tiltak for å bedre kontroll og oppfølging hos oss, og det er jo, vi har jobbet litt sånn i utgangspunkt i samlingsforvaltningsplanen vår, og gjennomgår rutiner, sett i lys av spektrum, og der er jo det her også med inn- og utlån har vært et arbeidsområde siste året faktisk. Der vi ser på avtalen vår i det hele tatt. Og så har vi begynt med registrering av innlån i en egen innlånssamling, Museum Vest Innlån, for å skille det egentlig ut fra, de, fra samlingene, at det er tydelig at det er innlån det er snakk om. Og der jobber vi også retrospektivt med gamle innlån og får registrert dem. Og så er det da oppfølging av gamle utlånsavtaler. Det varierer litt hvor stor kapasitet vi har til det på de ulike avdelingene. Nå er det ikke, altså i Museum Vest, altså ikke, det er ikke snakk om så voldsomt mange utlån, altså hvis vi sammenligner oss med type nasjonalmuseer eller altså denne typen ting, men det er alltid en del, det er avtaler som absolutt bør følges opp da. Ja, og så skal jeg litt over da på eksempler, og det første eksempelet jeg skal snakke om, det er et innlån som endte i Bergen tingrett. Rett og slett, det er knyttet til Leif Larsen, bedre kjent da som Shetlands Larsens medaljesamling, eller samling etter han, som Nordsjøfartmuseet i Telavåg har lånt inn. Jeg kan kort da gå gjennom den saken litt, for det var sånn at i 1987 ja, så ga Larsen, han ga krigsmedaljer og diplomer, bilder og brev til en minnesmerkekomité, eller en komité da, i Fyllingsdalen. Og det var noen forutsetninger i den gaven, og det var at
Det skulle opprettes et museum, eller den minnesmerkekomiteen skulle opprette et museum. Men dersom komiteen mot formodning ikke blir i stand til å reise et slikt museum, så forplikter de seg til å overlate eiendommene til en annen institusjon som kunne oppfylle, eller oppfylle da vilkårene om ja, det er min vilje at disse gjenstandene skal oppbevares på alle måter sikkert og forsvarlig, og at de skal kunne stilles ut slik at de kan bidra til å kaste et varig lys over minnene fra krigstiden. Det ble aldri reist et museum i Fyllingsdalen, og det er jo bakgrunnen for at de er utstilt på Nordsjøfartsmuseet i Telavåg i dag, og da ble lånt ut til Nordsjøfartsmuseet i Telavåg. Men, skal vi se feil igjen. Det som skjedde i 2016, det var at Larsens datter troppet opp på museet, ba om å få se utstillingen, og prøvde rett og slett å få materialet levert ut der og da. Det er jo en ganske hinsides måte å tilnærme seg det på, men hun gjorde i hvert fall det, fordi hun mente da at bestemmelsen i gavebrevet fra Larsen til denne minnesmerkekomiteen var vesentlig misforhold, eller misforholdt. At de ikke, ja, utstillingen, altså de bidro ikke til å kaste et varig lys over minnene fra krigstiden, og ja, de gikk både på det med sikkerhet og i det hele tatt. Og det hele endte med da at hun saksøkte derfor denne minnesmerkekomiteen, komiteens leder og sine tre søsken. Det er jo en spesiell sak, jeg trenger ikke å gå inn på akkurat hvorfor disse søskene var involvert, men det ble i hvert fall holdt muntlige behandlinger mellom partene i Bergen tingrett i 2016, og det ble da en rettssak i 2017. Med domsavsigelse i 2017, og der Larsen tapte på alle punkter. Men det var veldig mye støy i, underveis her i media, og ja, tok tid og krefter fra flere i Museum Vest. Men det er i hvert fall i retten så var det at Bergen tingrett, de mener at minnesmerkekomiteen, de oppfyller Larsens ønske om at gjenstandene skal stilles ut, slik at de kan bidra til å kaste et varig lys og minne fra krigstiden ved å deponere dem ved Nordsjøfartsmuseet. Men det ble anket, men den anken ble avvist. Men så er tingen hvorfor, altså engasjerte Museum Vest seg så sterkt i denne saken her. Det var jo snakk om et innlån, og vi var jo ikke direkte på den saken, det var ikke vi som var saksøkt. Men vi hadde jo lånt inn de gjenstandene her, og gjort de til et bærende element i hovedutstillingen. Og altså at de hadde en veldig høy formidlingsverdi, og var ikoniske gjenstander i den, altså ja, i tematikken som utstillingen var i kretser rundt ved denne arenaen. Så vi hadde jo åpenbare egeninteresser i at den samlingen kunne bli værende hos oss, og da med det med formidlingsverdi. Så gikk det jo på det her med omdømme, for Museum Vest ble jo, og den arenaen, virkelig rakka ned på og satt på prøve, altså, når det gjaldt å få, ja, bli kritisert da, og ja, vi var ikke egnet da, mente jo saksøkere her til å forvalte disse gjenstandene. Så det var jo noe med det at vi kunne liksom ikke sitte rolig og la det skje. Og prinsipielle hensyn selvfølgelig, at det er jo ikke sånn at noen bare kan komme og få utlevert noe uten å dokumentere eierskapet. Så var det jo en overbevisning fra vår side om at det var urimelig det kravet her. Nei, så vi støttet den ene parten i saken økonomisk i retten. Vi var jo også inne som vitne, men saksomkostningene ble da tilbakebetalt etter at dommen falt. Og så hører du også med til fortellingen at i etterkant i kjølvannet av det her, så har jo også Nordsjøfartsmuseet Telavåg, de har jo overtatt de gjenstandene her, så det er en del av den permanente samlingen i dag da. Så gærlig kan det gå, er det som et
Eller godt kan det gå da, men tenker en jævn erfaring rikere da, for å si det sånn. At det der, ja. Skal vi se. Så det var det. Så tenkte jeg skulle nevne et en annen case, som ikke bare gjelder det materialet du ser her, men som litt sånn, vi har flere sånne saker der museet har blitt sett på som en nøytral arena i forbindelse med arveoppgjør. Der arvinger, altså her det en case fra Herdla museum, Bjørnstad-samlingen. Det skriver her at i forbindelse med et arveoppgjør, så var det totalt 5 personer, arvingene, som ikke ble da helt enige om hvordan en samling gjenstander skulle fordeles, og museet ble kontaktet da med ønske om å kunne være en forvalte det her på fremtiden, eller i påvente kan du si at de ble enige om hva de skulle gjøre med det, eller videre. Altså, det høres jo ikke ut som en god deal for museet å si ja til noe sånt, men det har blitt gjort, og det har blitt gjort flere ganger. Så vi har flere eksempler på materialet, som har en uavklart status, eller deponert, der det er utgangspunktet for henvendelsen da, til museet. Men det har i hvert fall det var i 2010 at det materialet her kom inn i Museum Vest, og så har det siden ligget da, på magasinet. Ja. Og der det en avtale, og tingen at den avtalen, det var bare en sånn første henvendelse, eller altså bare sånn skriv der og da, og så står det sist her at det skulle blitt inngås en ny avtale innen 1.1.2011. Det ble da, eller har ikke blitt gjort, for det her ble jo plassert magasin, har ligget der i ro, det har ikke plaget noen, tiden går. Apropos det her å rydde opp i gamle avtaler, som en tidkrevende da, fordi at i etterkant av at den samlingen ble tatt imot, så har minst en av de personene, som, eller en av disse arvingene, har jo da gått bort. Og hvis vi da skal få en ny avtale på plass, så det da et spørsmål, ja, må vi da også involvere arvingene til arvingene? Altså, det blir veldig mange aktører involvert her, og mye som gjør at det er fristende å bare la det fortsette å ligge i ro, sånn som det gjør. Så det er, nå det, altså akkurat når det gjelder det materialet her, så det ikke, altså det ikke noe problem for oss å levere tilbake. Det ikke stort tap for museet å levere det her materialet tilbake, men det kunne det jo potensielt sett vært. Altså det bare, ja, det blir uavklart. Det ikke noe godt å ha en bunke med sånne saker liggende, ikke sant? Sånn at det ja, vi har noen sånne. Ja, skal vi se. Ja. Nok et eksempel, og det går på at når innlån kan bidra til å utfordre selvråderetten vår. Og det tenker jeg det handler litt om når vi gjør oss, for så vidt peker det også litt på den saken på Norsk Folkemuseum, disse Leif Larsen-samlingen, men at vi gjør oss veldig avhengig av innlån fra private aktører da. Som kanskje har interesser, sterke interesser i det, ja, vi har lånet ting til oss da. Ønsker da å være med på å påvirke hvordan det materialet brukes i utstillinger eller lignende. Og her det et eksempel fra Fjell Festning, der vi i fjor så vi opp en låneavtale, men vi hadde en forening tilknyttet, det er et festningsanlegg fra 2. verdenskrig. Vi sa da opp en låneavtale som var knyttet til ganske ja, det var mange gjenstander som var en del av den avtalen. En del inngikk i de faste utstillingene våre, en del var plassert på magasin. Og vi ønsket en ny avtale der vi, som kun omfattet de gjenstandene vi hadde i utstilling. Og vi ønsker også å endre på noen av bestemmelsene. Det var noen formuleringer der som gikk på at utlandere blant annet skulle ha tilgang til å bytte ut gjenstander ved behov, og skulle kunne gå inn og vedlikeholde gjenstander med sånn kombo-opp. Altså en sånn virkelig behov for en revisjon av den avtalen.
Men nå var det noe sånn at utlandere i den sammenhengen her var jo uenige i våre vurderinger om hva som var interessant i formidlingssammenheng. Og var vel skuffet på mange måter over våre vurderinger, og ønsket at mer av materialet skulle stilles ut. Det ble mye misnøye rundt det her, og det ble medieoppslag lokalt om at vi har... I det hele tatt, den relasjonen med den foreningen kom ikke godt ut av det. Men vi... og det endte jo med at utlåner ikke ønsket å låne noen ting til MSMS lenger, og hentet ut alt av materialet også i utstillingen. Så derfor det bildet her en to måneder på fjellfestning. Nå er jo vi glad for at den avtalen ble avsluttet på alle måter, så det mer et eksempel på tenker jeg at man inngikk en avtale, gjorde seg veldig avhengig av det innlånet i utstillingssammenheng, og at det er litt skummelt da, tenker jeg, å bli for avhengig. Skal vi se der. Helt annen sak, og det var vi for så vidt litt innom, det gikk jo på det her. Hva tenkte de som har tidligere kollegaer da, og ikke minst hva har giver tenkt? Når det gjelder dette her med begrepsbruk, for deponert eller gitt. Tingen er at museum, eller Norges Fiskerimuseum, har en samling av tegninger av Thorvald Rasmussen. Han tegnet blant annet, eller illustrerte da denne boken her, Havet og våre fisker. Og jeg har med vilje valgt det bildet av den boka, fordi at dette her med opphavsrett og bruk av disse her, de tegningene er en del av problematikken rundt den saken her. Og derfor har jeg bare i stedet for å bruke bilder fra samme bilde. Men her går det på, jeg kan bare lese her, for her er det jo et brev fra han i 1978. Der han skriver selv at han bekrefter herved deponeringen av originaltegningene til verket Havet og våre fisker samt tegninger av det. Og så står det jo da i vår mottaksprotokoll at det er en gave fra Rasmussen, og at tegningene er overlatt til museet, men at Eides forlag har kopier på bruk av, og så videre. Spørsmålet her er hvor bevisst Rasmussen var på bruk av deponering. Altså, hva mente han egentlig med det? Vi antar nå at han egentlig mente at de ble gitt som en gave til museet, og at det ikke var ment som en lån, for å si det sånn. Men det er jo vanskelig å forholde seg til i ettertid, fordi, jeg vet ikke, sånn rent juridisk så er det jo ikke en gave, vil jeg anta. Altså, det er bare... litt sånn kinkig, og her har vi arvinger som er interessert i det materialet, så da er det jo faktisk en sak da, på mange måter. Så den der begrepsbruken, hvordan man har brukt de begrepene tidligere, er om man ikke har hatt avtaler, da. Det følger bare et gavebrev, ikke standardisert avtaler fra museet sin der, så kan den type problemer oppstå. Og der må man jo snakke med en jurist da, hvis man skal finne ut av det. Tenker jeg, og vi har Nasjonalbibliotekets altså rådgivningstjeneste, har vi i en annen sammenheng i denne saken her, så har vi snakket med dem, og de er jo, opplever de som veldig greie å forholde seg til, da, og hjelpsomme, da. Skal vi se da, som jeg klarer å trykke riktig nå? Ja! Men hvorfor innlån? Altså, det er helt åpenbart det med formidlingsverdi, men jeg tenkte at det skulle, for her er to andre innlån vi har. Det er et privat, det er en brudekrone som vi har lånt inn, som er veldig sånn, det er to lån som vi har greie avtaler på, da. Der det er en revisjon, det er vel hvert annet år, og vi har tett kontakt med utlåner hele veien, og det er opp i mente, fordi det er såpass ofte vi skal gå gjennom det, og det er i utstilling, og ja, det er helt at en greie avtale, men så har vi det gul 16, et fly her, som er jo da et sånt eksempel på museer imellom. Det er... vi ser i punktet, som vi råder det, ja. Men så har jeg det med relasjonsbygging med potensielle givere, og det tenker jeg for vår del er liksom et... innlån er gjerne en sånn første kontakt med folk som har interessant materiale som de lurer kanskje på, eller de vil gjerne stille det ut, men de vil ikke nødvendigvis gi det fra seg, men hvis man kan få en positiv relasjon med museet, gjennom en utlånsperiode, eller så kan det faktisk resultere da i at
kommer inn I samlingen og kommer fellesskapet til gode på sikt da. Så det skjer jo. Skal vi se. Ja, så var det helt kort. Har jeg dårlig tid? Sikkert, ja. Det var utlån. Det bare... Jeg får innan det første jeg skulle snakke om. Oppfølging av utlån, montering av utlån uten skriftlig avtale. Det var et eksempel bare på hvordan det går når vi ikke har avtaler, skriftlig utlån. En sånn helt sånn fersk case der. Så det den motoren dere ser her, den overtok vi I 2011. Og den altså, den veier 10 tonn og mange meter lang og bred, og tingene kom inn som en del av en større samling, hadde stått ute I mange år. Museum Vest hadde ikke noe enda lokalt I det. Det var en aktør som meldte seg, og kunne være interessert I å låne den, som en sånn ja. Og vi var positive til det den gang. Men det ble ikke ført, jeg skrev ikke en avtale. Og våren 2019 så var det en ny aktør som viste interesse for denne motoren, og formalitetene, det tvang seg fram å få de på plass. Og det var da det viste seg at vedkommende som hadde lånt den motoren her, mente at han eide det, og hadde fått den I 2011. Og når man ikke har noen skriftlig avtale, så det unødvendig mye krangling som oppstår. Når man ikke har ting svart på hvitt da. Og det jo ikke positivt for å omdømme eller noen ting, og vi har, det her må vi gå I oss selv, ikke sant? At vi skulle jo hatt en avtale I det tilfellet her. Det endte med her faktisk, det at vedkommende fikk en kompensasjon på 30 000 for leie av lokal og forvaltning, for at ikke saken skulle gå videre, men ikke det at vi var jo helt overbevist om at det var vi som var juridisk eier, og det hadde vi jo fått, altså hadde man prøvd juridisk, så hadde vi jo fått medhold, det jeg helt sikker på, altså, men det ja, så det kanskje en omdømmesak da I det tilfellet her, som var kjedelig. Den var liksom fersk, så nok om det. Vi har jo utlånet, ja, det mye på, det, nå har vi jo snakket om en del om foto I går. Vi har mye forspørsel om bruk av foto, og jeg skal ikke si noe mer om det nå, men ja, jeg tror ikke jeg skal si noe mer. Bare hopper over det. Takk for meg. Ja. Vær så god til deg. Tusen takk. Mikrofonen grei? Ja. Ja, flott. Tusen takk for invitasjonen til å komme og snakke med dere her I dag omkring rettslige floker som kan oppstå I samlingsforvaltningen. Og da særlig vil jeg se på spørsmål som knytter seg til eierforhold, kontradisponering og lån, av løsøyre, som jurister kaller ting, noen ting ikke faste innom, som en har mottatt, eller ikke mottatt, eller har, eller lånt, eller deponert. Jeg heter da Sigrid Andersen på Hå. Jeg jobber I et advokatfirma på Stord, men som også har kontor I Haugesund og på Voss, som heter Vestlands advokatkontor. Og min inngang til museumsverden først og fremst at jeg har bistått Haugalandsmuseet de siste 2,5 årene I forbindelse med en omfattende konsolideringsprosess som de har hatt. Haugalandsmuseet et museum som består av museum I kommunene Haugesund, Tysvær, Vindafjord, Utsira og Bokken. Det var tidligere organisert som med ulike eiere, som museet var eid av kommuner, stiftelser og foreninger, så hadde en Haugalandsmuseet som et aksjeselskap som var som en driftsorganisasjon på toppen. Så hadde en driftsavtale med de ulike som forvalter disse egne museene. Da forstår jeg en ordning som man har mange plasser I Norge også I dag. Haugalandsmuseet ønskte å ta den konsolideringen et steg videre. Så det jeg har bistått I med å gjøre at vi har fått først rydder med I organisasjonen I Haugalandsmuseet, så jeg fikk bare kommunale eiere. Og så inngikk en avtale om at Haugalandsmuseet AS skulle overta eiendomsretten til hele samlingen. Alle de museale tingene, både husene og løsere, men ikke de administrative byggene, de skulle ligge I kommunene. Og de stiftelsene som eide ting, de ga det vekk og gjorde seg om til, det var en stiftelse, gjorde seg om til en venneforening.
Så i den prosessen så var det viktig å gjøre det ryddig. Når de skulle overta eierskapet, så ville de jo vite hva de fikk. En gjorde ikke en virksomhetsoverdragelse, en sa en vil ta alt i en gang, så en ville gå igjennom hva en hadde og hva slags avtale en hadde. Og jeg hadde vist opp dem både i den organisatoriske arbeidet og med å arbeide med å nøste i hva avtalen hadde. Og hvordan skulle en få gjort det på best mulig måte, hvis ikke jeg fikk for mange lik i resten eller mistet plasset med seg som en ikke ønsket. Jeg skal, før jeg går inn for å snakke litt mer om hva jeg skal snakke om, så tenkte jeg noen sånne scenarier som jeg har hatt med meg når jeg har lett etter hva juridiske problemstillinger jeg skal reise. Så er det jo scenarier som dere har snakket om i dag nå på morgenen, nemlig at jeg ikke har et gavebrev. En har kanskje hatt det, men en vet ikke hvor han er. En finner ikke avtalen. Avtalen er uklar eller tvetydig. Og ting har forandret seg etter en inngikk den avtalen eller fikk den gaven. Og det kan jo gjøre at vilkår for gaven ikke lenger kan gjennomføres. Eller at en ikke vet hvem er når denne avtalen mot parten, som vi nå snakker om, har arvingene en rett, hvis det er en gave, eller er det bare den opprinnelige giveren som har rettigheter, kan måtte håndheve gaven. Det skal komme litt tilbake til. Og så har vi alle disse ordene da, som er nevnt, depositum og deponi, og hva betyr noe dette. I mitt foredrag så vil jeg nok heller ikke være slik at jeg vil gi dere fasitsvar, der er tilseres til det bildet ikke at det kan gi, men i alle fall gi dere kanskje noe verktøy som dere kan ta med dere hjem i de vurderingene dere skal gjøre. Jeg vil da, dere har bedt om en advokat, så da får dere rett til det bildet som første punkt. Og så får dere ord og ikke bildet, for da skal jeg få et bilde helt til slutt. Hvis jeg går litt overordnet på rettstildebildet, så skal jeg ha en bolk hvor jeg snakker om tolking av avtale eller gavebrev, og prinsippene for tolking av avtale, setter jeg i system. Så skal jeg gå litt videre inn på etterfølgende omstendigheter. Hva gjør jeg da når en har lagt en avtale eller et gavebrev, og så skjer det ting? En del rettslige problemstillinger knyttet til når tid har gått. Så jeg snakker litt om mislighold. Og så har vi litt om hva en rent så praktisk kan gjøre når en ting er noe jussen, men om vi snakker med advokater sier om til klientene våre at en ting er å ha rett, en annen ting er å få rett, og en annen ting er prosessøkonomi og prosesskvotering. Så da skal jeg prøve å si litt på slutten. Og dere må bare avbryte meg underveis, hvis det er noen spørsmål. Når det gjelder rettstiden her, når det gjelder tolk... Jeg lurer på deg. Hvis du prøver å ta en liten minutter... Sånn? Nei. Da hører dere ikke. Sånn? Ja. Nå? Ja. Jeg har aldri lyst til å se. Nei. Jeg var i en konfirmasjon en gang, og da var det presten en øver hodet her, som var en skalle, og da hadde vi ganske mye kjennende. Så da gjør jeg ikke. Vi er jo i avtaleretten, eller obligasjonsretten. Obligare betyr vel å binde, og det er utgangspunktet for både tolking av gave og tolking av deponeringsavtale. Dette er et rettsmateriale hvor en ikke i norsk rett har en lov, boken har ikke en lov. En har en avtalelov, men den regulerer bare enkelt aspekt. Brorparten av avtaleretten er sedvanerett. Den bygger da på gamle sedvaner, og på videreutviklet gjennom rettspraksis, og også juridisk teori. Av lovet som jeg kommer til å komme inn på, så skal jeg si litt om avtalelovens paragraf 36. Så det er en paragraf som omhandler sier at en kan sette til sides avtaler som er urimelig, helt eller delvis. Kulturmyndigheten skal jeg si to ord om, og litt om hevd.
Och som sagt så är det relativt lite rättspraxis omkring detta med gaver. Slik att det är inte något rättsområde så har en penslat ut reglerna detaljerat än om rättspraxis. Detta är inte ett område där man har finmejslat regelverk som baserat på rättspraxis. Så där har hon uttrycket titeln här föredraget, nämligen juridiska reflektioner. Men vi är ju på museum, så jag tänkte att vi måste börja med juridisk museal historia. Detta är alltså kong Christian den femtes norske lov, är den enaste loven från före grundloven som är i lovsamlingen och som gäller framdeles. Det möts av kong Christian den femtes lov är upphävd, men det är artiklarna som gäller om avtalet gäller framdeles. Jag vill säga att det som står här är ju gällande sedvanerätt och kan väl föras tillbaka till i alla fall till medeltiden, det vi ser på det här. Och i femte bok i första kapitel så står det i första artikel: en vär är viktig att efterkomma, hvis han, alltså det han, med mun, hand och segl lovet och ingått haver. Den säger ju bara att, och så står det vidare, jag läser med en gång. I andra artikeln: alla kontrakter, vare sig köp, salg, gave, makeskifte, pant, lån, skulle hållas i alla deras ord och punkter, så som de ingångna är. Det som står här är ju att avtalet ska hållas. På latin, pacta sunt servanda. Och som är ju utgångspunkten för värderingar, vad har en avtalt? Och den avtalen den prövar ska finna fram till, den ska hållas. Det jag nog kan läsa ut av denna gamla lovet är ju att korleis en ingående avtale, det kan göras på papir, men det kan nog vara muntlig, eller som här, med mun, hånd eller segl. Så då är värt att ta med sig vidare att den kan genom både ord och handling ingående avtale. Och när den ska tolka en avtale, eller ett dispositivt utsagn, så kan det vara viktigt att veta om en har med en avtal att göra eller om en har med en gåva att göra. En avtal är en ensidig bindande. Det är ju ensidig bindande. Det är två personer som har ingått en avtal. En tar hänsyn till bägge parter. De bägge parter ska yta något. Men en gave, det är det bara den som ger gaven som ska yta. Den som får ska inte yta något. Det är det en vederlagsfri formuesöverföring. Och det har fått betydning för tolkningen av gaven eller avtal. För vid tolkningen av en avtal så ska den ju ta hänsyn till bägge parterna. Och en har principer om balans i kontraktsförhåll, om lojalitet i kontraktsförhåll. Man ska finna ut vad är den fälles förståelsen. Vad var det parterna ville? Egentligen uppenbart, men egentligen ganska viktigt. Men sen gave, finns en vilja där då en ska värdera. Och det är nämligen gavgivars vilja. Där kommer mottagares önsk och behov. I bakgrund. Och där har vi rättspraxis som jag kommer tillbaka till vill ha betydning för att en har då inte hänsyn till två parter som en ska balansera hänsynen till, men bara den ena parten. Och en är nog mer generös så att en gavgivare kan då för exempel lättare gå från en avtal för den är ensidig. Hänsynet till museet blir mindre viktig. Och i denna saken, Shetlandsaken, så Shetlandslarsen-saken, så var det ett av temana. Fordi Marit Larsen mente att det var en ensidig bebyrdande avtale som kunde hevas på grund av vesentlig kontraktsbrudd. Så tingretten gikk inn og du vurderte da, er dette en gave eller er det en avtale? Grunnen til at hun mente det var en gave var jo at det var vilkår knyttet til denne gaven.
en skulle förvalta på en viss vis och en skulle göra det fortsättningsvis i Fyllingsdalen museum där. Men då kom tingretten till att en vurderte avtalen i lys av bakgrunden för eller vurderte gaven i lys av bakgrund för att den var gitt och formuleringar i gavebrevet på där står jag överlater och jag ger. Och så var det inte något ekonomiskt vederlag. Det var inte någon gjennyting. Man kom då till att detta var en gave. Själv om det var en slags yting från museums sida, men det är en annan typ yting, för det var inte yting till Shetlandsasen. Det var bara yting till mot samhället eller den sociala världen eller allmänheten. Och då ger inte det till en gensidig bebyrdan avtal. Så ska jag säga lite om då när en har funnit ut, kanske i både i vurderingen om har en gave eller en avtal föran sig och hva har en avtalt eller är det avtalt något helt tatt. Så är det ju till fasit som var på polisen som en ska gå fram, men det är en del moment som en kan lägga vikt på som vi jurister vill se hen till. Många av dessa moment har ju dock egentligen snackat om idag. Jag har ju påläst och snackat om dock den detektivverksamheten dock ger, så är det ju dessa moment dock letat efter. Utgångspunktet är att den börjar med ordliden naturlig förståing av den. Hva är allmän språk och hur läst blir detta ordet vanligvis förstått? Och har en entydig förståing av det, så vill jag vara på när kan du stoppa det. Då så jag hör av den här diskussionen om deponi, jag har fått googla deponi och depositar och sånt, och så finner jag en juridisk rättskilde som behandlar detta. Det är ganska tomt. Och jag hör nu då och säger att jag finner det är många definitioner och det är många böjningar av ordet och det är många oenighet om vad det betyder. Så blir det nästan min slutning att det kanske det ordet inte har så stor värdi, för att det är inte, du kan inte flytta något ut av den naturliga förståelsen av volym. Hvis du kan då, alltså hvis den i ett museum har haft en fast praxis på att deponi har man alltid förstått det slik, så då har den en branschpraxis eller en lokal praxis som vill vara av de. Men hvis det är slik att den har brukt det ena året ena dagen och andra dagen och den är usikker på vad den har brukt, så tänker jag, då vill jag bara lagt, då måste man leta på andra kanaler, för du finner inte svaret där. Och ordet, en grund till att det kanske inte har fästnat sig är att det är ett ord som mer advokater inte brukar väldigt mycket. Det finns inte i lovverket annat än alltså, i hjälpsbrev kan deponeras. Men det är ju en helt annan typ av bruk av ordet. Slik att det har inte någon klangbund i justen. Kanske det kan vara en av grunderna till att det är betolkat så forskjellig och inte har funnit en fast form på det. För vi snackar om lån eller gave. Och som sagt, en avtal kan ju ingås både med hånd, mun och säng. Slik att det vill vara relevant att se både vad han har sagt och vad han har gjort och vad han inte har gjort. Det kan man kalla för konkludent avfärd. Har en levererat något till museet, inte sagt något, men bara gitt det fysiskt. Inte antyda att den ville ha det tillbaka. Så vill den ju tolka den adfärden som en gave. Vill den tro, med mindre det var praxis att jag här i bygget och så lånar man till detta museet, men vi ger aldrig, det är tradition här att man det är alltid lån för exempel. Så omständigheterna som jag nu har beskrivit, ett exempel på omständigheterna omkring när gaven blev gitt, vill vara centrala moment på gaven. Och få förmålet med gaven eller avtal. Och så kan nog efterföljande omständigheter vara relevant. För när jag snackar om det i dina sammanhängen, så snackar jag om det i förhåll till att det kan säga något om vad du hade ment när du ingick avtal. Vad du ger inte på. Ett exempel på det är en dom som är ifrån
Agder Lagmannsrett fra 2005. Porsgrunns porselensfabrikk hadde deponert eller lånt ut noe ja, kjøret til Trudvang Telemark museum. Og så ble det levert videre til Porsgrunn bymuseum, tror jeg, og så ville porselensfabrikken lage sitt eget museum og ha det tilbake. Og så ble det spørsmål om var det gitt eller var det gave? Hvis jeg husker dommen rett, så var det slik at de som hadde vært med på 60-tallet når avtalen var skrevet, det hadde partene i retten tatt sitt vitne. Den ene sa det var gitt, og den andre sa det var gave. Nei, den ene sa det var gave, den andre sa det var lån. Slik at da var ikke det stor hjelp. Men på 80-tallet så var det et referat fra museet, hvor en hadde vært så dum at den hadde skrevet at ja, disse porselene har vi jo deponert eller fått lånt av Porsgrunn porselensfabrikk. Og da var vel en av faktorene som retten la til grunn at når de som hadde, altså museet som hadde det, selv mente det var et lån, så måtte en, da må jo da ha vært fordi det var da som var ment på 60-tallet. Så kjøren er på Porsgrunns porselensfabrikk i dag. Så har man et prinsipp som heter minimumsregel, at en vitrin skal tolke utifra alternativet som er den minst inngripende. Ved en gave så vil det være at en vil heller til at det er et lån og ikke en gave, hvis det er en ensidig disposisjon. Hva som er en minimumsløsning i en ensidig bebyrdende avtale kan jo være mer usikkert, men det er altså et prinsipp som en kan vektlegge. Og så har en en prinsipp som heter eller uklarhetsregel, nemlig at den som har ansvar for å få inn en avtaleklausul, og hvis den er uklar, så er det den som har skrevet klausulen som måtte ta risiko for uklarheten. Altså, egentlig utleder av et generelt avtalerettslig prinsipp om at den har risiko for sine egne forutsetninger. Men ved denne vurderingen så er det jo spørsmålet ikke om, det er ikke sånn strafferettslig 100% bevist krav her. Det vil jo være, om det skulle måtte ha med retten, så vil det jo være å vite hva som er mest sannsynlig. Er det mest sannsynlig en gave, eller er det mest sannsynlig et lån, for eksempel? Skal jeg si litt om kjelde til informasjon, og der er det jo bare egentlig fantasien som setter grenser for hva som kan være relevant. I Norge så har vi fri bevisføring. Det er ikke noe sånn objection, så du ser det amerikanske filmer om hva en kan føre bevis for. Alt kan være relevant. Sånn kan kaste lys over avtalen eller gaven. Det kan være dokument over bevis, korrespondanse, møtereferat, både forut og etter avtalen ble inngått. Det kan være vitner, altså folk som var til stades eller har en hukommelse, en gammel registrar. Og det kan være faktiske forhold. Hvor er tingen? Hvordan har han blitt behandlet? Hvordan har han blitt registrert? Og hva partene har gjort før og etter forhandlingene. Også hva som er vanlig i bransjen. Det skal komme hva er vanlig hjemme her på museet. Og så vil jeg jo tro det vil jo ha verdi hva type ting det er. Hvis en privatperson har gitt et Munch-maleri til museet, så er det kanskje mer sannsynlig at det er et lån, eller om det er et bakstetrau. Sånn at verdien av gjenstand vil jo kunne påvirke hvordan en tolker det. Det er kanskje presumsjon for at en har inngått en, at en ikke har gitt noe hvis det har stor verdi. Apropos dette med fri bevisførsel og hva som kan føres med som bevis, så hadde jeg lyst til å gi dere en liten anekdote. Jeg har tidligere vært dommerformektig i Sunnhordland tingrett, og der fikk jeg en sak om meg som skulle to tvillinger som tvistet om hvem som hadde odelsrett til en gang. Spørsmålet var hvem som var eldst. De var født i 1929, så jordmor var død, og foreldrene var død. Og der satt disse damene godt opp i 70-årene, og han er god bestevenninne hele livet, men nå kives de om hvem som helst. Men stakkars dommerformektige måtte bestemme dette. Og disse advokaterne prøvde med de, hadde jo stor fantasi. Så
han ene sier at ja, min klient var reist fordi hun oppkalt etter mormor, og fadderen hennes var i nær familie, mens fadderen til andre var venner og naboer. Den andre sa at ja, men når vi gjorde denne tvillingundersøkelsen på 80-tallet, så skrev du at jeg var eldst, og jeg har alltid sagt jeg eldst, og du har ikke protestert. Og dessuten så, i kirkeboka og i andre bøker, så har jeg mitt navn blitt skrevet først. Jeg slo ned på at huset hadde sagt hun var eldst, og lagmannsretten var enig med meg i den saken. Men det illustrerer bare at en vær kreativ når det gjelder å leie hjerten på bevis. Så tenker jeg at jeg har lyst til å gå litt inn i rettshistorien, og det er ikke bare fordi det er en gammel dom, men den er faktisk høyst relevant for tolkning av en gavebrev. Det er altså da frøken Holst, som i 1853 forelsket seg i Henrik Ibsen, og det ble forlovet i hemmelighet. Han bodde da i Bergen. Hun var 16, han var 25. Faren forbød forholdet, og hun gifta seg vel med en annen i 1856. Men han skrev dikt, Henrik Ibsen, så han skrev noen intimt personlige dikter. Hun mottar deriblant et friardikt. Hun leverer dette diktene så fort, frøken Holst, til sin venninne, frøken Lotius, som gir dikter til en tredjemann, som igjen gir de videre. Og 60 år senere så er de kommet opp på en annen hånd, som ikke var en hånd som frøken Holst syntes var en bra hånd at disse diktene skulle være. Antageligvis så skulle han publisere dem. Så hun gikk til sak for å få diktene tilbake. Og Høyesterett skriver da at den opprinnelige eierinde krever etter 60 års forløp diktene tilbake og får medhold. I det det efter forholdets natur var en kjennelig forutsetning at venninden måtte være uberettiget til at la diktene overgå til fremmedes fri disposisjon, uansett om hun hadde fått dem til eie eller forvaring. Altså uansett om det var lån eller gave, hun burde måtte kunne kreve dem tilbake, og venninden måtte skjønne at hun ikke kunne gi dem videre, altså at gaven var, det var knyttet et avhendelighetsforbud til gaven. Og Høyesterett, disse jentene hadde jo selvsagt ikke inngått noen skriftlig avtale om dette. Så når lite var sagt, så antageligvis så har det vært lite bevisføring om hva jentene har sagt for 60 år siden. Men Høyesterett sier da at ut fra gavens karakter, at det var intime dikt, herunder friardikt, så bare skal jeg ha litt mer sitat her, som var intimt personlig, så måtte det fremstille seg som selvinnlysende for daværende frøken Hanna Lucitis Nuflås, da hun mottok den av den yngre veninde, at hun var ganske uberettiget til uten denne samtykke, igjen å overdra dem til tredjemann, med den mulige følge at det da kunne bli sett. Og så sier Høyesterett at ja, vi har ikke avtalt noe uavhendelighetsforbud. Og sannsynligvis så har de ikke snakket om det heller. Men hvis de hadde snakket om det, så ville de ha blitt enige om det, at det skulle være et uavhendelighetsforbud. Så her tolker da Høyesterett, hun bare nærmest tenker at utenfor en sånn allmenn forståelse av hva ville jenter gjort hvis de hadde tenkt. Og sånn kan en jo, altså avtaletolking er slik at en må se hva er, om en ikke har konkrete bevis, så blir spørsmålet hva er mest sannsynlig at en har tenkt. Og så sier noen her at når denne dommen er jo et eksempel på at et avtalebrudd, altså en bristende forutsetning for gaven, gjorde at hun kunne kreve den tilbake. Hun hadde brutt et så vesentlig prinsipp om at
att hur mycket skulle jag göra? Så tänkte jag skulle gå in och se på när man då har tolkat färdigt. Och konklusionen är, vi har inte peiling. Vi vet inte, har ingen kunskap om vi har varit denna ting här. Kan jag göra då? Äger man eller har man lånt dem? Då kan man ställa sig spørsmålet om det hävd. Det har vi lov. Vi har lov om hävd, så den ska jag fortälla lite om. Och så kan man bruka en rättslig konstruktion som att den har att genom prudent adfärd, genom faktiskt att ha gitt tingen utan någon premiss, så kan det tala för att den faktiskt äger den. Och så har en annan rättslig konstruktion som säger att att den kan derelinkvera en ting, nämligen att det som en ting mösse sin en ägaren går fra tingen, så kan någon komma och plocka upp. Men då måste man vara säker på att ägaren har uppgitt egendomsrätten. Det klassiska exemplet är aviser på bussen som en bevisst lägger igen för att nästa busspassager kan läsa. Så att hävd kan hävd brukas för att få att museen kan rydda i sina rättsliga förhåll omkring gjenstandarna och säga att dina ting är nog vår. Första villkor är att museet må ha haft tingen i som sin egen i 10 år i sammanhang. Då är det kanske inte sjelden problem som blir på vanska. Hvis det är kortare tid så vill den ju som regel ha ett minne om vad som har skett. Därför har något tidsvittne. Men idag att den ska ha tinget som sin egen, så ligger det krav att en kan inte hävda dersom en vet att den inte äger tingen. Alltså hvis det startar med en låne- och deponiavtale som är gått ut på dator, så blir det vanskelig å si at her har vi noe hevde. Så hvis det starter som et lån, så vil en starte i oppoverbakke og skal argumentere med at en er noe hevde, for da har en jo lånt den. Og her ligger det en akt som er plikt for museet. Altså det vil både være da en faktisk vet, og det da en burde visst. Og hvis jeg skulle prosedert på dette i retten, så ville en nok måtte ha gjort en grundig jobb med å undersøke at ikke det er noen som vet noe om eiendomsretten, eller og en må ha bevis at en har gjort et forsøk på å finne ut hvem som har eit. Og som profesjonell part så vil en jo stille høyere krav til et museum, eller om det er en privatperson som har en ting. Og som jeg egentlig allerede har sagt, altså har en avtale eller et eller annet rettslig grunnlag for tingene hos seg, for å passe på han for arvingene for eksempel, eller andre ting, som gir at han har fått det inn i museet, så vil en nok må gå til andre kilder enn hevdsreglene. For å finne på eiendomsrett. Så var det et spørsmål her om et annet foredrag om da, at det var vel snakk om disse med døpefonten, som hadde tatt døpefonten og mente vel at de hadde hevdet en rett igjen. Og så var spørsmålet om det kunne skje når museet som hadde lånt den ut hadde et avhendingsforbud. I utgangspunktet er svaret ja. Men da at museet har et avhendingsforbud, gjør jo at de som hadde døpefonten kanskje burde ha skjønt at de ikke hadde fått den, men at det ville være en vurdering med deres aktivitetsvurdering av denne tjo-tjo. Hva burde de ha skjønt? Som ville være avgjørende. Og da ville det være et moment, men at hva som er de rettslige forholdene på utlånets hånd, vil ikke ha direkte betydning. Mer enn bevismessig. Og så er det dette med å ha rett og få rett. Hvem er det som skal bevise hva i en sånn hevdsak? Og der er det slik at det er den som hevder å eie tingen som har bevisbyrden, altså den som må bevise at
den andre ikke var i god tro. Mens den som har tingene opp seg, han må allikevel bevise at han hadde grunnlag for å tro at han var sitt, at ikke det bare var en tomt bruk. Og da, for et museum så vil jo det være at en har hatt tingene opp seg, en har registrert den, og vi har jo forvalt den som vår. Det vil jo være en måte å vise at en mener han har vært museets. Er det noen spørsmål til dette med helt? Før jeg går videre? Ja, det, hvis museet vet at den ikke er museets eiendom, kan man, da forstår jeg ikke det helt at man ikke kan... Hva står det? Ikke kan overta eiendomsretten. Men kan man på en annen måte overta eiendomsretten hvis man ikke kjenner til... Altså hvis man vet at den ikke er museet, men ikke kjenner til hvem som eier den. Man finner ting i magasinet som man kanskje har på en måte stort sett innlån, men man vet ikke hvem som har lånt det. Man får ikke tak i eieren på det de utlåner nære av døde eller lignende. Og så kan man da rettmessig overta eierskapet. Altså du kan muligens bruke de andre hemmene ditt med at du kan derelinkvere det, altså at en må anse den som eier og har oppgitt eiendomsretten. Eller du kan bruke dette med konkludent adferd, altså at den som har eget tingen aldri har kommet til å hente den over lang tid, og at det har gått så lang tid at den antar at han har ment at museet skulle eie det. En kan bruke, det er mulig at det da kan føre fram. Jeg tør ikke lov at jeg gir deg ikke prosessgaranti for det, men at det da kan være argumentasjon. Så hevd er bare for de tilfellene hvor en rett og slett, eller egentlig for de tilfellene jeg tror en eier da. Og hvis noen kommer og sier nei, det er min, og så sier vi, hæ? Jeg tror det er meg det da. Da er det han som kommer og sier nei, det er min, som sier ja, hvor har du det fra? Så må han prøve å finne dokumentasjon for det. Altså hvis det da er et gammelt gavebrev, men da har beviselig ikke vært i museets posisjon, sånn at de har ikke hatt grunn for å vite det, så vil jeg kunne se at det hevder det. For eksempel hvis det har vært noe sånn eiendomsskifte. Så kan du spørre om han med Ibsens dikt, om han kunne ha kjøpt hevd på det. Men da vet jeg ikke om den saken var med det. Det var et spørsmål til det. Du skal bruke den der. Men... Jo, da var jeg forhold til dette. Da vi ser imellom, når man har... på langtidsinnlån, så plikter man som regel å behandle verket som om det var ens eget, i hvert fall behandles slik, men selv om man ikke kan videreutlåne det eller gjøre inngrep uten tillatelse fra eier, så det med da at man hadde trodd det var sitt eller behandlet som om det var sitt. Da blir jo det kanskje vanskeligere å bevise. Ja. Hvis en har hatt et museum som går konsekvent på å registrere tingene sine som forhold til om det er lånt eller gave, og hatt en fast praksis på det, så vil en jo kanskje kunne argumentere for det. Men igjen så ligger det jo i en måte hva kan en bevise her. Bare helt kort om kulturminnelovens paragraf 12. Den sier at det synes klart at det ikke lenger er rimelig mulighet til å finne ut om noen eier eller hvem som eier, er følgende løse kulturminner som kommer på dagen tilfeldig ved funn eller utgraving eller på annen måte statens eiendom. Så dette er da ting som en ikke vet inn eier, men som en finner. Og der er det da ting fra før 1537, mynter fra før 1650 og samiske kulturminner fra før 1970. Kanskje ikke den mest praktiske loven i forhold til dåtids arbeid.
Det var ett spørsmål. Ja, litt kommentar og spørsmål om det, for det også fan material fra krigen, statens eiendom. Ja. Og det veldig uklar med det, og det også mange museer som sitter med material som rett og slett skulle ikke ha vært ut på sivil samfunn, som jeg snakker om militær material. Ja, ja. Det veldig vanskelig å finne ut med den eiendomsrett. Også det dereliction, ja. Den dereliction lov, ja. Ja. At noe ting ligger ut, ja. I natur, no, og er bortglemt, er det statens eiendom, eller er det kommunens eiendom, eller er det de som eier grunn rundt det eiendom. Så det striver vi veldig mer med masse av de sivile folk som har militær material som skulle forvaltes av oss. Ja, dette er jo bare et liten del av kulturmiddelloven, det tema som man husker at det er andre bestemmelser, det er jo bestemmelser om ekspropriasjon av eiendom. Men jeg går ikke nærmere inn på det. Her hører dere ha en ekspert på det her. Nei, jeg er ikke ekspert, jeg striver med det. Forsvarsmuseet besvinger med det. Ja. Ja, vi har i Høglandsmuseet, så har vi jo et militærmuseum, Arkebuss. Så det er vel en stiftelse som har... De har gått over til kommunen nå? Ja, jeg har gått inn i det og gitt alle tingene til aksjeselskapet Høglandsmuseet AS. Men Arkebuss-sak er veldig interessant, fordi, kan kommunen ta over alle den materialen når det er veldig vanskelig å forklare hva en del av den materialen kommer fra? Så det er stiftelsen som har lagt over til alt til kommunen, men hvordan finner du et eiers rett med noen av dette materialet? Ja, for Arkebuss sitt vedkommende, så har man, det skjedde i overdragelsen ved at det var som en konsekvens av at Arkebuss ble lagt ned. Arkebuss var en stiftelse. Stiftelser er veldig vanskelig å legge ned. Det er ikke lurt å opprette stiftelser hvis man har tenkt å legge dem ned. Veldig krevende. Fordi jeg må nærmest bevise at formålet med å ha stiftelsen ikke lenger finnes. Det vi gjorde med Arkebussmuseet var at vi sa at dine konsolideringer som skjer nå, gjør at enten så må dine samlinger gå inn i Høglandsmuseet, og bli eget Høglandsmuseet, eller så vil Arkebussstiftelsen måtte drive det her alene. De kunne ikke være med i det store fellesskapet. Og så sa Arkebuss at da vil vi ikke kunne klare, vi har så stor samling og vi er en for liten organisasjon. Og den kjøpte stiftelsestilsynet. Men da skjedde overføringen som sin helhet, at hele virksomheten til Arkebuss ble overført til Høglandsmuseet rundt bort. Så de eventuelle uklarhetene om eierforhold som ligger der, de har jo enda tatt med seg videre. Og ved en overdragelse så vil jo ikke Høglandsmuseet vinne større rett enn Arkebuss. Så hvis det er ting i samlingen til Arkebuss, som ikke Arkebuss eier, så er Høglandsmuseet klar over at det kan komme folk der og stille spørsmål ved om det er noe som er der, altså. Har gitt den. Og så har jeg tenkt, lagt opp noen spørsmål, så jeg tenkte det kan være verdt å spørre seg før en kommer til en slik konklusjon. For det første så vil det være naturlig å spørre seg om visste gavgiver at avtalen var tidsavgrenset, og hadde han da klart i bevisstheten. Hvis han da ikke, så hadde han ikke noen foranledning for å komme og hente den. Så da vil det være en forutsetning, vil jeg tro. Har gavgiver fått en oppordning om å hente den, og ikke gjør det, så vil han jo si at den fasiliteten han da viser, vil kunne denne grunnlag for konkludent adferd. Forutsatt det, selvsagt at han er sikker på at han har fått med seg budskap om vær så snill, kom og hent. Og så vil jo tidsperspektivet være relevant. Og jeg tenker verdien av gjenstand vil være relevant. En eier av et motmaleri vil vel kanskje neppe gi opp eiendomsretten så lett som eier av et bunadsbelte eller et vaksetrøy. Og så har en problemstillingen som jeg har snakket inn her. Hva gjør en da når
den opprinnelige eieren død. Og da beveger seg egentlig vi en generell problemstilling. Hva gjør en når en avtale mot parten eller gavegiveren eller er død? Her er det ikke veldig krystallklar rettspraksis, så dette er litt sånn mine private tolkninger i lys av generelle avtalerettslige prinsipp. Men når det er et lån, så tenker jeg resultatet må være klart. Da vil jo en arving arve jo da det kan man eie. Hvis en privatperson har et motmalmeri, han har lånt at det er Nasjonalmuseet, så eier han jo fremdeles, og den eierretten den går i arv. Så ved lån så vil arvingene kunne håndheve avtalen, trer inn i avtalen. Men dersom det er en gave, som i Kjøtlands-Larsen-saken, der stilte dommeren spørsmålet, men så avgjorde han det på et annet grunnlag. Han sa at nei, dette trenger jeg ikke mene noe om, fordi vilkårene er allerede oppfylt. Men da har han jo gitt, Kjøtlands-Larsen hadde jo gitt gaven før han død. Sånn at når Kjøtlands-Larsen død, og de skulle fordele buen, så var jo ikke medaljene der. Det ble ikke fordelt. Og så kom hun etterpå, og så sier hun at jo, men her er det jo bristende forutsetninger. Nå vil jeg, har arvet den retten til å håndheve den avtalen, den gaven, og det er vilkårene i den gaven. Da sier Berge Tingren, antyder at den mener, den har jo konkludert med at det er en gave og ikke en avtale, men den gaven, at den er jo gjennomført, og det vilkårene knytter jo ikke seg til rettigheter for Kjøtlands-Larsen, men for tredje person. Og da antyder Berge Tingrett at den neppe, at hun egentlig neppe kunne håndheve den. Men de avstår på å konkludere endelig. Men jeg tenker da, er noe naturlig resultat, at ved gave så vil det være begrenset adgang til å håndheve vilkårene, i hvert fall i mindre grad enn ved et lån. I den med Ibsens dikt så var det vel mye frøken holdt selv, så tror jeg ikke til saken, jeg tror ikke det var arvingene, men jeg sjekker det. Så ved lån så vil det jo kunne være mange avtalepartner i debatt. Så noe punkt om hva etterfølgende forhold kan bety. Jeg har allerede sagt litt om det. Men en avtale vil jo kunne tolkes i lys av tid som er gått. Og det må det er helt innenfor alminnelig avtalerett. En kaller det av og til for å utfylle en tolking av avtalen. På en måte reparere avtalen i lys av at ting har forandret seg. Og det klassiske eksempelet vi bruker er jo da at en, hvis en har fått en veirett til å bruke hest og vogn, så er ikke den mye verdt, ikke, i dag er det bil som gjelder, og da vil det bli tolket som en veirett for bil. Men dersom en har en rett til å gå, jeg hadde igjen som dommerformektig, så var det noen som hadde en gangrett til en hytta, og mente at ja, men nå kjører jo alle til hytta, så nå må den gangretten være at jeg har lett å lage en bilvei til hytta. Men da må jeg ikke klare å mente at nei, det må være greit å gå til hytta. Det er ikke en menneskerettighet å kunne kjøre til hytta, så den rettigheten tolker ikke jeg i hvert fall utvidende. Avtalelovens paragraf 36 kan komme inn, og så har du denne lære om bristende forutsetninger, at den kan tolke vekk avtalevilkår, fordi at forutsetningene ved avtaleinngåelsen ikke lenger er til stede. Og her kommer et skille hvor dette med gaveløftet, det vil være avgjørende om det er et gaveløfte eller en avtale. For i juridisk teori og i rettspraksis så har han lagt til grunn at terskelen er lavere for å si at en giver kan gå ifra sitt gaveløfte. Jamfør ordene med saken med Ibsens dikt. Du kunne gå ifra den når det var en bristende forutsetning. Og tredjemannsrettigheter, altså den som har, hvis det er flere ledd i giverkjeden,
som vil ha også enda færre rettigheter. Og da knytter seg til nettopp da at det ikke en gjensidig bebyrdende avtale. Museet har ikke en sånn brittig adresse til væren som en ville hatt om en avtale hvor en har ytt noe, en har kjøpt noe. Her er avtalelovens paragraf 36. Den sier at en avtale kan helt eller delvis settes til side eller endres for så vidt det ville virke urimelig eller være i strid med god forretningsskikk og gjøre det gjeldende. Det samme gjelder ensidig bindende disposisjoner. Ved avgjørelsen tas hensyn ikke bare til avtalens innhold, partens stilling og forholdene ved avtalens inngåelse, men også til senere inntrådte forhold og omstendighetene for øvrig. Det er en sånn fin generalklausul som jeg kan bruke, som en jo ikke vet om en vinner i retten når en vil bringe den fram. For det er jo en generell klausul, men hvor en kan komme til at en avtale kan bli satt til side, eller et vilkår tolket vekk, dersom en finner den urimelig. Når en ser på innhold i avtalen, partens stilling og forholdet når avtalen blir inngått, men også forholdet etterpå. Og partens stilling, der ligger det jo da at når en har et gavebrev, så har en på en måte i størst mulig grad en part å ta hensyn til. Når det gjelder lære om bristende forutsetning, så er det jo en nær slektning til egentlig da avtalerevisjonen kan gjøre et avtale lovens paragraf 36. Fordi man kan nok se at en avtale er urimelig hvis at forutsetningen brister. Her er en dom fra lagmannsretten som gjaldt et gavebrev. Der var det vel en såkalt jordskifte som hadde gitt en eiendom til en arving. Og så hadde hun gitt noen mindre gave til noen andre avhengige, pengegave tror jeg. Og så viste det seg at da gi fast eiendom når du sitter i jordskiftet, det er ikke forferdelig lov. Slik at den ble omstøtt. Så hun fikk ikke lov å gi den eiendommen. Og da sier hun at ja, men grunnen til at jeg ja, ga de andre gavene, pengegavene, var jo fordi han fikk eiendommen. Så da var en bristende forutsetning for forutsetningen. Var da, og når da den forutsetningen faller vekk, den resten, så trekker jeg tilbake deg pengegavene. Men da sier lagmannsretten at nei, det var ikke tydelig nok at det var en bristende forutsetning for gave, at til deg som fikk pengegave, at han andre også fikk en gave. Jeg vet ikke hvordan jeg er på tid. Det er egentlig litt over, men... Ja, ok. Ja, men da går jeg fort om mislighold. Bare vise til prinsippet om at en kan heve en avtale ved vesentlig mislighold. Da kan det være et grunnlag for avtalepartene å gå fra en avtale. Det er relevant ved vilkår som ikke blir holdt. Og så kan det jo være spørsmål om en kan få gaven tilbake hvis en ikke, oppfyller vilkår. Og det kan være, hvis det er vurdering om det er aktuelt for giver å kreve skadebot, så vil det jo være et krav om, hvis det ser for meg, en privat giver som vil kreve skadebot fordi at tingene er gitt vekk, han ikke får han tilbake. Så det er jo spørsmål om han har hatt et økonomisk tap. Det vil jo ikke alltid være tilfelle. Så til kanskje er litt mer praktisk. Hva gjør en da når en har alle denne uvisse? Og egentlig skulle jeg skissere altså, to strategier. Det ene er jo å bare leve videre og håpe på det beste. Og håpe at det ikke er noen krangelige arvinger som bringer til retten. Eller det andre er å prøve å rydde opp. Og i den jobben vi har gjort for Hauglandsmuseet, så har vi vel gjort noen ganger det ene og noen ganger det andre. Og vurderingen har jo delvis vært hvor viktig er denne tingen, hvor viktig er det å rydde opp her.
og overvurdert opp mot hvor vanskeligere det er opp. Og hva sannsynlig er det at det vil bli en tvist om dette. Jeg kan nevne bare et par eksempler på hvordan vi har håndtert saken. Mye av det arbeidet jeg har gjort handler om fast eiendom, hvor det har vært, det har en jo tinglysingssystem, og en har en notoritet i hva som er tinglys i kartverket, og der har det vært litt ymse. For eksempel så er det en fyrstasjon ut forbi Haugesund, som heter Tonja fyrstasjon. Der hadde vi dokumentasjon på at den eide bygget, skipsreder Knut Utsen, hadde gitt bygningene til Haugelandsmuseet. Og det var de brukt som museum, så det var ingen som går rundt der og tror at det er noe annet enn at det er museet som eier det. Men grunnen hadde den ikke noe eierskap til. Slik at i 90 kartverket så var det to personer, for det er 0299 som eier grunnen. Og så var det, jeg vet ikke om det var skikkelig matrikkel ført, så det var litt usikkert om hvor stor eiendommen, og den var jo ikke avgrenset, så jeg måtte her ha hatt en oppmålingsforretning hvis jeg skulle lagt eiendommen, og det var jo, kunne være uvisst om hvor går grensen og hvor stor del av eiendommen skulle en tilfelle ha. Og så synes, når jeg så på det, så tenkte jeg, ja, men kan jeg kontakte disse to da, så født, men de var jo veldig unge og kine foreldrene, og så slo det meg at disse her er nok antagelig født i 1899 og 1902. Dette er en øy som ikke brukte så mye. Da ble vi enige om at det er ingen som tror at noen andre museer har rett til å ha litt av murhuset stående der. Så her tror jeg bare vi lever videre med den uvisse den håndterer prosessrisikoen i lag. Så med denne gavbrev kom jo tok en risiko. Det var et gavbrev hvor det var snakk om at tingene fra en skulle stilles ut i en bestemt bygning til glede for alle i bygda. Og så, hvis denne bygningen da ikke er veldig egnet på sikt til å stille ut disse tingene, skulle en da prøve å forhandle seg vekk, og arvingene her skulle forholde oss til dette gavevilkåret. Det har en valgt å si at ja, vi har det vel på et lager som vi er tryggere å ha det på, og det blir bedre ivaretatt. Og vi tenker at hvis noen begynner å klage, så vil en argumentere med at det her er en bristende forutsetning for det vilkåret, nemlig at det forutsetter jo at det var en god plass å ha disse tingene. Når vi tenker at de blir bedre bevart ved å være på en annen plass, så håper vi at vi kan selge den inn til retten. Og så har vi et annet gavebrev hvor det står som vilkår at et hus ute på Røver skal være bygdemuseum. Og der spørte jeg jo direktøren, jeg er sikker på om han har lyst til å ha et sånt vilkår om at det alltid skal brukes som bygdemuseum. Det kan vi kan jo finne ut og ønske å bestemme oss for det. Men der var det, gikk vi tilbake så vi at det var mange givere i sin tid. Og jeg fant vel ut at inntil videre så kan jeg leve med ingen umiddelbare planer om å ikke bruke det til bygdemuseum. Også hvis får en heller ta den diskusjonen når da blir en problemstilling. Men på den andre siden så har vi hatt andre avtaler hvor vi har ryddet opp. Vi har funnet ut hvem som er rette heimelshaver, og vi har tinglyst rette eierforholdene i mange dokumenter. En problemstilling som jeg, i forhold til den ryddejobben vi hadde, det var ikke fryktelig mange sånne gavebrev med klausuler, men vi hadde en stor kunstsamling, kunstforeningen i Haugesund, som hadde samlet mye flott kunst. Den kunsten ga de i 1973 til Haugesund kommune, med et uavhengighetsvilkår, at Haugesund kommune ikke kunne avhende det. Så var jo alle enige i at nå skulle Haugesund museet gi dette til ditt aksjeselskapet, Haugelandsmuseet AS, så riktig nok er kommunal eig, men det er en selvstendig rettssubjekt, slik at det ville vært i strid med uavhendelighetskravet å gi det videre. Det vi da gjorde var at vi rett og slett gikk i dialog med kunstforeningen, som jo fantes fremdeles, så vi hadde ikke dømt problemstillingen. Og så gikk vi inn og sa at det gavebrevet deres fra 1973,
Det er jo ikke helt på purpose lenger. Hva om vi reviderer gavebrevet, og dere lager en tilleggserklæring, hvordan justerer på en del klausuler. Det var litt flere forhold der, men det viktigste var dette uavhendelighetsvilkåret. Og det var samarbeidsvilje, så vi har nå lagt et, det er jo i sluttfasen på det, lagt en tilleggserklæring opp. Så teksten i det opprinnelige gavebrevet var at vilkår for gaven, det er et vilkår for gaven at samlingen skal være uavhendelig. Da endret vi det til en løsning som gjorde at Kunstmuseet følte en viss trygg, kunstforeningen følte en viss trygghet på at ting ble forsvarlig varetatt, samtidig som en ikke var helt låst i forvaltningen. Og en fant også en avtaleklausul som sier at samlingen i sin helhet kan kun avvendes til en virksomhet som har et av sine formål å drive formidling, forvaltning, bevaring av kunst og kunsthistorie. Så hvis en skal selge alt, så må det gå til en forsvarlig instans. Når det gjelder salg av enkeltgjenstander, enkel kunst, så kan det gjøres, men da er forutsetningen at den følger ICOM-reglene og at den protokollfører salget. Slik at den har ikke noe et avvendingsforbud lenger, også videre, men den har på en måte rammet det inn slik at det er lettere håndterbart. Og knytter det opp til museumsfaglige vurderinger i stedet for sånne absolutte ikke lov. Så jeg tenker denne klausulen kan tåle tidens tann bedre. Da var det siste jeg hadde å si, og så kommer bildet. Det er da fra Sunnhordland-museet, som da jeg soknet til på stol. Sunnhordland er jo ikke i Høgelandet, bare for å høre det. Vi har hordelendingen så lenge. Og der var det Åpenbart-museet, og i Krambu, og der selgte de godteri, og da måtte de jo selvfølgelig ha vips. Så det var ny og gammel tid som dette. Tusen takk. Og så har jeg virkelig lyst til å snakke om deponeringsavtaler. Vi kan høre fra alle lotter. Jeg jobber jo spesielt med det i Arkivverket, og da spesielt i det sette Norsk olje- og gassarkiv. Så det var veldig interessant å høre på, men i dag er temaet GDPR. Så jeg skal si litt om det. Jeg jobber i Arkivverket i seksjon for bevaringsvurdering og privatarkiv, og har de siste to årene hatt et slags koordineringsansvar for det med GDPR innad i den avdelingen som heter forvaltning i Arkivverket. Og jeg skal snakke litt om GDPR, spesielt sett opp mot dette med privatarkiv, tenkte jeg. For kun to år siden så var det veldig få som visste hva GDPR var, og vi visste, i Arkivverket så visste vi jo at noe nytt var i anmarsj, men akkurat hvor alt omfattende det skulle bli, det var vanskelig å forestille seg. Og at vi vanlige arkivarer og saksbehandlere måtte kaste oss ut i komplisert EU-jus, det ville jo tatt nattesøvn fra de fleste av oss, hadde vi visst det. Og i Arkivverket så fikk vi plutselig mange henvendelser, med spørsmål spesielt rundt dette med sletting. Spørsmålene kom fra andre arkivinstitusjoner, fra museene, biblioteker, private bedrifter og foreninger, og til og med privatpersoner tok kontakt med oss, da de hørte om at det foregikk makulering rundt omkring på arbeidsplassen, for eksempel. Og henvendelser var preget av stor usikkerhet og uro, og det er ikke en overdrivelse å si at til tider så var det litt sånn lettere panisk stemning. Jeg har spart på noen reklameannonser som gikk på denne tida, som viser litt dette her, den uroen. Og makuleringsbransjen for eksempel så virkelig en åpning i markedet, og så timing og budskap. Makulering i varekarakteransvaret, og ikke minst min personlige favoritt, prikksikkerhet. Privat sektor også spesielt tok i bruk såkalte GDPR-konsulenter og eksperter i denne perioden. Norske bedrifter kjøpte inn GDPR-tjenester for 500 millioner kroner i denne perioden. Det er kanskje ikke så rart når en tenker på den mediedekningen som dette fikk med alle disse truslene om enorme millionbeløp i bøter. Jeg har selv vært med på med innleide GDPR-konsulenter på jobb i det private og sett hvordan de har jobb. Det har jo vært forskjellige
men spesielt i et tilfelle da, så gikk en systematisk gjennom arkivskapene sine, tok ut dokumenter med personopplysninger. Hele dokumentet ble makulert, og så gikk han videre til neste dokument. Og sånn sett så unngår en jo kanskje sanksjoner fra personer og myndighetene, men som arkivar å stå og se på dette her, det gjør jo bare vondt. Hva skjer med integriteten, autentisiteten, konteksten for hele det arkivet, når det en gang skal bevares? Og jeg trenger jo heldigvis ikke å vise dere om arkivenes verdi og funksjon, men det er faktisk et budskap som vi ikke kan gjenta for ofte. I en kronikk i Aftenposten i fjor, da, så gikk Riksarkivaren Inga Bolstad ut og sa nettopp dette, at trusselen er ikke først og fremst personvern. Trusselen er den manglende forståelsen av arkivenes uerstattelige verdi og makt og betydning i samfunnet. Og GDPR anerkjenner heldigvis dette. Den hindrer derfor ikke bevaring av personopplysninger, men han legger til rette for at dette kan gjøres på en lovlig og skikkelig måte, som ivaretar både personvernet og arkiv. Men det visste ikke alle i 2018, og det vet ikke alle i dag heller. Heldigvis har usikkerheten og uroen lagt seg litt, men det er fortsatt store og uavklarte spørsmål som det vil ta litt tid og tålmodighet å få fullt ut besvar. For vår del er det for eksempel helt nødvendig at arkivloven oppdateres. Så er det viktig for oss å samarbeide med resten av arkivmiljøet i Europa for å sikre at vi er omforent og at vi hjelper hverandre der det trengs. Som medlem av Europakommisjonens ekspertgruppe på arkiv, kalt EAG, så har vi vært med å utforme den felles europeiske veilederen i personvern for arkivbevarende institusjoner. Nå har vi også oversatt veilederen til norsk, og den ligger ute på Arkivverket sine nettsider. Og for mange av de henvendelsene som vi får, så kan vi vise til denne veilederen for tips og råd. Og Datatilsynet har jo også mange gode veiledere ute på sine nettsider, men de har jo naturlig nok mer fokus på dette med personvern og ikke arkiv. Og nettopp derfor så har det vært viktig for oss å få en veileder ut som tar hensyn til arkivperspektivet, og som viser muligheten som ligger i GDPR for arkiv og arkivformål. Vi i Arkivverket har jo en veiledningsrolle for hele arkivsektoren i Norge, og det krever at vi holder oss oppdatert, og det krever at vi prøver å finne løsninger, gode løsninger for hele feltet. Så jeg skal gå litt gjennom de vurderingene som har gjort oss i Arkivverket når det kommer til dette med personvern, GDPR og arkiv, og da spesielt opp mot privat arkiv. Behandling av personopplysninger er i utgangspunktet forbudt. Det er kun lov hvis man har hvis minst ett av vilkårene i artikkel 6 i GDPR er oppfylt. Det kan for eksempel være at man har innhentet samtykke fra den registrerte selv. Vi husker sikkert alle de e-postene som kom spesielt i mai 2018, med de som samtykket ut at dine personopplysninger ble lagret og brukt osv. Det var kanskje i overkant mange som trodde at dette var nødvendig for å driver virksomheten sin videre. Ellers var det mange som bare sendte ut for å sikre seg litt ekstra. Andre lovlige behandlinger som ikke krever samtykke, det kan være at man har en rettslig forpliktelse til å behandle personopplysninger. For eksempel helsetjenesten, som må holde pasientjournal i henhold til pasientjournalloven. Det kan også være at det foreligger en avtale om behandling, at det er nødvendig for vitale interesser, eller for andre legitime og berettigede interesser. Spesielt interessant for arkiv og arkivbevarende institusjoner er artikkel 6.1e. Den sier at behandlingen er lovlig hvis det er nødvendig for å utføre en oppgave i allmennhetens interesse. Det høres jo relativt enkelt ut, men så er ikke egentlig noe som står i GDPR så enkelt som det høres ut. Så jeg skal komme litt tilbake akkurat til den artikkelen snart. For uansett hva slags begrunnelse man har for behandlingen, så må man i tillegg ha et legitimt formål. Og det er her GDPR introduserer et helt nytt begrep, nemlig dette arkivformål i allmennhetens interesse. Det er et legitimt formål. Og forordningen går langt i å forklare hvilken behandling dette begrepet omfatter, og hvem som kan utføre den, men går ikke noe videre inn på hva det faktisk er.
og begrepet heller ikke videre definert i norsk personopplysningslov eller i forslaget til ny arkivlov i Norge. Det nærmeste vi kom en definisjon av begrepet er i GDPR i fortaletekst 158. Den beskriver aktivitetene som inngår i arkivformål i allmennhetens interesse. Og det er aktiviteter som er godt kjent for oss. Det er å få avlevert, vurdere, bevare, tilgjengeliggjøre, formidle og gi tilgang til dokumentasjon. Det er jo ting vi gjør hver dag. En beskrivelse av hva arkivformål er, finner vi for eksempel i arkivlovens formålsparagraf, og spesielt i forslaget til ny arkivlov sin formålsparagraf. Formålet er å sikre dokumentasjon om samfunnet, som skal kunne brukes til å forstå samtid og fortid, og til å bevare og videreutvikle Norge som rettsstat og demokrati. Formålsparagrafen viser jo det store spennet og potensialet som ligger i arkivene. Så begrepet arkivformål er jo absolutt forståelig. Fortaletekst 158 lister også opp noen eksempler på hva som helt klart vil treffe arkivformål i allmennhetens interesse. Det gjelder politisk atferd under tidligere totalitære regimer, folkemord, krigsforbrytelser, forbrytelser mot menneskeheten, for eksempel. Ikke bare viser det at dette er viktige hendelser, så det er helt nødvendig å dokumentere, men det poengteres at selv så sensitive, ofte belastende opplysninger både for offer og for overgriper skal bevares. Allmennhetens interesse veier tyngre enn privatlivets fred, og i disse ekstreme tilfellene. Men allmennhetens interesse er jo ikke nødvendigvis en konstant og målbar størrelse. De konkrete eksemplene her gir jo noen føringer, men ellers er det litt lite å støtte seg på. En kan kanskje tenke seg at det må komme mange til gode hvis det skal være i allmennhetens interesse, men det å ivareta grunnleggende individuelle rettigheter i samfunnet vil jo være i allmennhetens interesse, selv om det kanskje bare berører en minoritet. Så det er ikke alltid innlysende hva det faktisk vil si. Dere merker kanskje også at jeg bruker mye ord som kanskje, sannsynligvis, burde, og det er jo nettopp det, for begrepet er ikke ferdig udefinert, og det er ikke ferdig utprøvd heller. Men si da at man har et lovlig behandlingsgrunnlag i henhold til artikkel 6, og et legitimt formål til behandlingen av personopplysninger. Da er man jo godt på vei. Men så skal man hele tiden også følge hovedprinsippene i GDPR, og de finner vi i artikkel 5. All behandling av personopplysninger skal være lovlig, rettferdig og åpen. Det vil ha praktiske konsekvenser for oss som jobber med langtidsbevaring av arkiv. Prinsippet om åpenhet, for eksempel, krever at vi offentliggjør klar og brukervennlig informasjon om formålet med bevaringen, hvordan opplysningene behandles, og ikke minst hvordan den enkelte kan få innsyn i sine opplysninger. Prinsippet om rettferdighet skal sørge for at den registrerte gis visse rettigheter og kontroll over egne personopplysninger. Det er tross alt det som er hele poenget med GDPR. Det å gi den enkelte kontroll på sine egne personopplysninger. Arkivformål i allmennhetens interesse kan gi unntak fra disse, men da stilles det i tillegg noen krav og garantier som er der på plass. Disse finner en i artikkel 89 i GDPR. Det gjelder nødvendige garantier som for eksempel tekniske og organisatoriske tiltak, pseudonymisering og dataminimeringene. Formuleringene i artikkel 89 er ikke klokkeklare, og det kan gi litt grobunn for usikkerhet og tvil om hvilke tiltak som faktisk kreves, og hva som ligger i det begrepet nødvendige garantier. For å ta et eksempel med pseudonymisering. I ERG-veilederen så illustrerer vi dette med et eksempel fra medisinsk forskning. For forskningsformålet så vil det være viktig å bevare sammenhengen mellom forskjellige medisinske opplysninger på den ene siden og en pasient. Men pasientens identitet kan jo være helt irrelevant. For forskningsformål så vil da pseudonymisering kanskje være et egnet tiltak. Men arkivformålet er jo litt annerledes, og grunnen til det er jo det at arkivformål ikke bare er knyttet til forskning, der personopplysninger ikke alltid har noen funksjon.
arkivformålet er noe mer, så jeg viser til tidligere i den formålsparagrafen. GDPR anerkjenner dette behovet for arkivformål, og krever derfor ikke pseudonymisering. Det skal bare gjøres når formålet kan oppnås på den måten. Og benytter man seg av pseudonymisering, så må den være helt reversibel og gjøres på en måte som ikke setter arkivets bevisverdi i fare. Veilederen vår sier at man i tilfelle bør bevare originalopplysningene uendret, og heller lage en pseudonymisert kopi som forskere og andre kan få tilgang til. Det er også i tråd med det som Arkivlovutvalget sier i sin NOU, at man må unngå irreversible tiltak, som spesielt sletting og anonymisering av bevaringsverdige dokumentasjoner. Og spørsmålet om hva slags krav og tiltak som kreves for behandling for arkivformål i allmennhetens interesse, er bare et av mange av sånne spørsmål som liksom ikke er helt avklart enda. Det vil ta tid og tålmodighet å finne ut av. Og det vil gjøres blant annet gjennom oppdatering av gammelt lovverk. Jeg sa tidligere at hvis man skulle benytte seg av den artikkel 6.1e i GDPR, der det er lov å behandle personopplysninger fordi det er nødvendig for allmennhetens interesse, så var jo ikke det så enkelt som det hørtes ut. Det stilles nemlig et ekstra krav til det, og det er at det er fastsatt i nasjonal rett. Det må altså eksistere eller etableres et såkalt supplerende rettsgrunnlag. Arkivverket kan vise til et sånt rettsgrunnlag i arkivloven. Det er vår lovpålagte plikt å ta vare på arkiv. Det samme kan kommunal- og fylkeskommunale arkiv. Men hva med for eksempel museene, private arkivinstitusjoner? De har ikke noe plikt i forhold til arkivloven til å bevare arkiv. De kan jo ha andre forpliktelser og forankringer, men hvor og hva er rettsgrunnlaget da? Og jeg skal ærlig si at det spørsmålet er sleit med å legge med i arkivverket, både å komme opp med en slags vurdering av det og et svar. Men her kommer jo nytt lovverk inn. Her kommer heldigvis den nye personopplysningsloven inn. Paragraf 8 og 9 gir nemlig et supplerende rettsgrunnlag for arkivformål i allmennhetens interesse på områder som ikke er dekket av arkivloven. Det åpner altså for at personopplysninger kan behandles til arkivformål i allmennhetens interesse av andre enn de som har en lovmessig plikt til det gjennom arkivloven. Det krever riktig nok at tiltakene og garantiene i artikkel 89 overholdes, og de vet vi allerede er litt sånn uklare. Og gjennom særlige kategorier av personopplysninger, så blir det også nødvendig å søke råd hos personvernombudet eller foreta en personvernkonsekvensutredning. Da ble det kanskje litt enklere, men det er kanskje et problem at paragrafene er ikke mer konkrete. Og så er det kanskje litt rart at en bestemmelse som har så stor betydning for arkivsektoren reguleres i en generell personopplysningslov. Blant annet derfor så har Arkivlovutvalget i sin NOU kommet med forslag om en mer spesifikk bestemmelse om dette i arkivlovgivningen. De foreslår liksom godt at paragraf 8 og 9 tas ut av personopplysningsloven og erstattes av en egen paragraf i ny arkivlov. Paragraf 24 tar da over og skal konkretisere hvem som helt klart har et rettslig grunnlag for å behandle personopplysninger til arkivformål i allmennhetens interesse. Igjen, arkivverket er klarert, samme i kommunale og fylkeskommunale arkiv, og så legges det opp en slags godkjenningsordning for de andre. Nasjonalarkivet, eller arkivverket, som det heter nå, skal veilede og gi sin mening, og så blir det opp til datatilsynet å fatte vedtak. I Sverige så har man også gått for en lignende løsning, men en viktig forskjell. Der er det datatilsynet som skal høres, og så er det nasjonal- eller riksarkivet da, som skal fatte endelig beslutning. I Arkivverkets høringssvar til ny arkivlov på dette området, så bor vi langt i å anbefale en sånn en svensk løsning også i Norge. Det er Arkivverket eller Nasjonalarkivet som har fagkompetansen og kjennskap til sektoren. Og vi mener det er vi som utgjør en sånn godkjenningsmyndighet, ikke Datatilsynet.
Arkivet mål i allmennhetens interesse er ikke en personvernrettslig begrep. Det er et arkivfaglig begrep som må forvaltes av den rette fagmyndigheten. Det er i alle fall vår mening, og jeg har jo lest en del høringssvar, så det er flere også mener det. Arbeidet med arkiv og GDPR er jo viktig for arkivsektoren i Norge, men det er helt klart en felles europeisk utfordring. Vi kan ikke prøve å løse disse spørsmålene selv, vi må samarbeide på tvers av landegrensene. Og nettopp derfor er det samarbeidet vi har i EAG så viktig og nyttig. Arkivverket er medlem og sitter inne i diverse arbeidsgrupper som jobber med ulike problemstillinger. Jeg sitter i en arbeidsgruppe som jobber spesielt med problemstillinger knyttet opp til dette med GDPR. Og vi jobber nå for å få ut en egen veileder for private arkiv og private aktører. For vi ser at det er et område der vi trenger mer erfaringsutveksling, og der vi hele tiden blir spurt om råd og veiledning. Så forhåpentligvis så kommer det på plass snart. Jeg skal kort og bare nevne de, når jeg lytter tid, så bare nevne de unntakene som gjelder når man behandler for arkivformål i allmennhetens interesse. Det gis nemlig adgang til unntak fra mange av de svært krevende bestemmelsene i GDPR. Det går på de registrertes rettigheter, for eksempel retten til innsyn og retten til informasjon. Og det gir oss som bevarer arkiv til arkivformål et stort ansvar. For eksempel artikkel 14 i GDPR, som krever at den registrerte personen skal få informasjon om behandling av sine opplysninger når de ikke er samlet inn for vedkommende selv. Heldigvis kan man si så gjelder ikke dette for behandling til arkivformål i allmennhetens interesse, hvis det viser seg å være umulig eller innebærer en uforholdsmessig stor innsats. Og det vil jo veldig ofte være tilfelle i en arkivinstitusjon. Arkivbevarende institusjon. Artikkel 15 gir den registrerte rett til innsyn i sine personopplysninger. Hvis opplysningene behandles til arkivformål i allmennhetens interesse, så kan det gjøres unntak. Men igjen er det hvis det kreves en uforholdsmessig stor innsats å gjennomføre det, eller andre formålet med behandlingen. Samme gjelder for retten til retting og begrensning av behandlingen. Igjen så har GDPR tatt høyde for arkivperspektivet ved å tillate nasjonal regulering på områdene. Retten til sletting, eller mer kjent som retten til å bli glemt i artikkel 17, har fått stor oppmerksomhet med innføringen av GDPR. Det har vært mye usikkerhet rundt dette. Nå begynner vi etter hvert å se litt rettspraksis og tolkning på dette feltet, og vi kan svare litt bedre. GDPR gir ingen kompetanse for datatilsynet til å fatte vedtak om sletting som går foran arkivlovgivningen. Det betyr at man kanskje krever opplysninger om seg selv slettet, dersom fortsatt lagring er begrunnet i arkivformål i allmennhetens interesse. Men så skal man ha hovedprinsippene til GDPR i bakhovet hele tiden. Og huske på dette med rettferdighet og åpenhet. Så det vil ofte være på sin plass med en konkret interesseavveining og kanskje også en personvernkonsekvensutredning. Vi kan ikke automatisk avvise denne typen henvendelser, men vi må gjøre de vurderingene som er hensiktsmessige i hvert tilfelle. Til slutt, personvernet beskytter levende personer. Opplysninger som gjelder avdøde er bare underlagt personvernreglene dersom det sier noe om levende personer, for eksempel om opplysninger om genetiske forhold. GDPR sørger for beskyttelse av opplysningene i den perioden det er viktig for individet, men legger også til rette for bevaring av opplysningens langsiktige og varige verdi. På den måten så kan både personvern og arkiv effektivt kombineres. Og helt til slutt, hvis en fortsatt føler at dette med GDPR er litt uoversiktlig, så er en ikke alene. Arkivlovutvalget sier at GDPR er krevende å sette seg inn i, og det skrevet på en veldig utilgjengelig måte, selv for jurister. Og selv om lovutkastet kanskje løser noen problem, så er det fortsatt store og viktige problemstillinger som står igjen. Vi som jobber med arkiv må øke kompetansen vår også på dette feltet. Vi må holde oss faglig oppdatert, og så må vi samarbeide der vi kan.
så må vi bare innse at vi ikke er ferdige med GDPR og arkivformål i allmennhetens interesse enda. Vi kommer til å måtte snakke om det, forhåpentligvis ikke i evigheten, men i alle fall i lang tid fremover enda. Tusen takk for. Og helt til slutt, hvis en fortsatt føler at dette med GDPR er litt uoversiktlig, så er en ikke alene. Arkivlovutvalget sier at GDPR er krevende å sette seg inn i, og det skrevet på en veldig utilgjengelig måte, selv for jurister. Og selv om lovutkastet kanskje løser noen problem, så er det fortsatt store og viktige problemstillinger som står igjen. Vi som jobber med arkiv må øke kompetansen vår også på dette feltet. Vi må holde oss faglig oppdatert, og så må vi samarbeide der vi kan. Så må vi bare innse at vi ikke er ferdige med GDPR og arkivformål i allmennhetens interesse enda. Vi kommer til å måtte snakke om det, forhåpentligvis ikke i evigheten, men i alle fall i lang tid fremover enda. Tusen takk for.